Da er det tid for å se litt på brøk og algebra. Og veldig mange ganger så får dere gjerne oppgave en trekk sammen uttrykket, og det kan være et uttrykk som er gitt på denne formen her, med x tredjedeler pluss 3x åttendedeler minus 5 sjettedeler. Når vi skal trekke sammen et uttrykk, sånn at nå er det algebraisk, det er ikke noe ligning sånn at vi kan gange vekk noen fellesnevner, men det er algebraisk, så det første vi alltid må gjøre, det er å finne fellesnevner. Og for å finne fellesnevner, så handler det egentlig om at vi må faktorisere alle enkeltnevnerne for å finne fellesnevner. I det uttrykket jeg har over, så har jeg tre nevnere. Og den første nevneren som jeg har, er 3. 3 er et primtall, så det kan ikke faktoriseres noe nærmere, så det er bare lik 3. Den andre nevneren er tallet 8. 8 er ikke et primtall, så det primtallsfaktoriserer vi som 2 ganger 2 ganger 2. Og den sjette, nei, den tredje nevneren, der har vi tallet 6, som heller ikke er et primtall, så hvis vi primtallsfaktoriserer 6, så får vi 2 ganger 3. Hvis jeg nå da vil se på fellesnevner, i dette uttrykket som jeg har over, så er det viktig at hver av disse nevnerne får med seg alle sine faktorer. Så fra den første, så må vi i hvert fall ha med et tretall. Fra den andre, så må vi ha med 3 av totallet, så vi må gange 2 ganger 2 ganger 2. Og her ser vi at når det gjelder 6, så vil vi ha et totall og et tretall, og det har vi her, et tretall og et totall. Og totalt sett, så er dette her altså lik 24. Så vi får en fellesnevner på 24. Hvis vi da går inn igjen i uttrykket som jeg har, tar jeg bare og kopierer det ned, så ser jeg at ok, denne første brøken her, da har vi 3 i nevner, men vi er nødt til å ha gange 8 for å komme opp i 24. Så vi utvider brøken med 8. Den neste her, så utvider vi med 3. Og da er det viktig når vi utvider brøk at vi ganger med samme tall opp og nede. Og i den siste så ser vi at der har vi 6, altså 2 ganger 3, så da er det 2 ganger 2 vi utvider altså med 4. Så om vi da skriver dette ut videre, så får vi fra det første uttrykket, så får vi 8x delt på 24. Den neste er 9x delt på 24. Og den siste er 20 delt på 24. Da ser vi at nå har vi en fellesnevner for alt sammen her, og da kan vi bare slå alt sammen på én brøkstrek. Da får vi 8x pluss 9x, som er 17x, og så får vi minus 20 delt på 24. Og da har vi trukket sammen dette uttrykket. Så det som er viktig når vi da skal trekke sammen uttrykk, det er at først så må vi faktorisere alle nevnerne, så må vi finne fellesnevner. Og det tredje er da at vi må utvide brøkene til de har fellesnevner. Og det er gangen å gjøre det i.